to the gadgets in her head, and all she thinks about. No responsibility, guilt, or moral doubt, judgment. Smile on her face, she knows what she can't wear. Jeg er med sikkerhet på Aposaga, at hun betyr at jeg har sted å komme til hvor jeg føler meg inkludert. Det er tilhørighet, det er rom for alle, som resten av Sagatun også da. Det er at det er veldig høyt underlag her. Så jeg kan faktisk være meg selv, og det er mye. Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? Sikkergruppa gir glede, da. En plass å være. Man blir liksom inkludert i et samfunn eller miljø, da, som man ikke ellers kanskje har vært vant til. Det er ganske viktig. Hele dagen går jo å lytte på musikk, og jeg øver mye med å spille selv på gitar og sang. Og så er det jo morsomt, for det går jo an å diskutere mye med musikk, med venner, og så det blir sosialt ut av det også. Så det betyr veldig mye. Jeg tenker at musikk er veldig bra for de som ikke klarer å snakke om ting. Som meg selv da, som skrev meg ut av alt det vonde liksom. Når jeg begynte å skrive for 20 år siden, så var det jo fordi jeg ikke klarte å si det. Det var så skambelagt da, alt med oppvekst og alt som har skjedd da. Så da skrev jeg sanger om det, så det blir ikke fest når jeg spiller, for å si det sånn. Da er det hjertevondt og ekte. Musikk gir jo et samhold da. Man må jo liksom inkludere seg med andre for å kunne holde på med musikk. Og så er det jo, det er jo en, alle, hvis man først liker musikk, så er det jo en kjærlighet da. Og da får man jo kjærlighet med de folkene man er rundt også. Når man begynner seg såpass, og man viser jo faktisk sitt indre da, når man driver med musikk. Men musikk derimot, det er jo helt fantastisk. Jeg hadde nok ikke overlevd livet her uten, skal jeg være rett ærlig. Det er kanskje tabu å prate om følelser, men når man skriver det på tekst, så blir den rørende.